Hjertelig velkommen til God helg, programmet der den gode helgefølelsen kommer krypende når du møter spennende kulturpersonligheter, får muligheten til å reflektere over uken som har gått, og tenker over søndagens og undringens plass i livet ditt. Ja, for vi kjenner det veldig godt når vi sitter her i studio. For akkurat nå er PR- og markedsføringseksperten Peder Tellefsdal på vei inn til oss. Han har en imponerende CV, men nå bruker han alt han kan om strategisk kommunikasjon for å få frem kjernen i kristen tro. Mm. Og til oss kommer også skuespiller Svein Tindberg, som er aktuell med teaterforestillingen Esau og Jakob. Før vi avslutter med et nærmere blikk på morgendagens bibeltekst, som prost i Nordre Follo prosti Espen Andreas Hasle skal hjelpe oss med. Som du hører, vi har mye spennende på blokka, og vi er glade for at nettopp du følger med der hjemme. Og mens vi sitter her, Anette, så sitter Den norske kirkes storting, nemlig kirkemøtet i beinharde forhandlinger i Trondheim. Beinharde? Jeg vet ikke hvor beinhardt det er, men nei, jeg tror det er ganske grei tone mellom dem som er der. Det tror jeg. Store og hele, ja. Men er det åpent for alle, sånn at man kan komme og følge med? Det er jo ikke så, det er jo ikke noe, de stormer jo ikke salen. Men det går an, og jeg har suttet bak der og hørt på noen diskusjoner, jeg også. Så det er mulig å gjøre det. Ja, ja. Men hva er det viktigste på agendaen da? Nei, det har vært snakket mye om underveis i møtene i den uka som har vært nå, det er jo valg av ledelse, kirkerådet og kirkerådsleder. Det er jo det avisene og dagene vårt land har vært opptatt av å skrive om, så det får vi garantert høre mer om de neste dagene. Men det de ble enige om på forhånd, det var jo fordeling av plasser i kirkerådet, og det, de fleste opplever det en sammensetning som mer rettferdig og representativ nå enn tidligere. Ja. Så det er jo egentlig veldig ordentlig. Mm. Men du får da oss uinnvidde, hva er det egentlig kirkerådet gjør? Det er så mangt, vet vi. Ja, ja, ja. Men hva vil du trekke frem? Å ansette nye biskoper. Ja. Og da er det... Da hender det at noen blir fornøyd, og noen blir misfornøyd. Og sånn er det jo når det valg foretas. Det er jo sjelden 100% enighet, vet du. Ja, ja. Så... Men det er jo, sånn er det jo ikke bare i den norske kirke, da. Det diskuteres og filene fyker mange steder. Ja. Men hvordan er det du, Rune, forholder deg til sterke meninger? Ja, jeg kan jo ha sterke meninger selv også. Man blir faktisk litt mer avslepet med årene, merker jeg. Men jeg er jo veldig, jeg er litt lei meg for at det er mye polarisering blant oss som tror. Vi, for eksempel, som tror, og er fra helt forskjellige tenker jeg aldri over, ja. Tenker vi aldri over i hele tatt. Vi er enige om det aller viktigste, og der tror jeg vi skal sette inn fokuset vårt også fremover. Så, og det tror jeg de fleste gjør. Altså, noen er engasjert kirkepolitisk, ikke sant, i hjemme i kirkemøtet og i kirkerådet og sånne ting, men de fleste er opptatt av menigheten si, kirka si, der de går, ikke sant? Og det er det aller viktigste. Og sånn er det også for min del. Mm. Så handler det om hvordan vi da kommuniserer dette budskapet ut. Vi vanlige folk. Det er helt riktig. Og nå skal vi gjøre klar til kveldens første gjest, som jeg tror faktisk kommer til å lære oss litt om akkurat dette. Nå skal vi få møte tidligere byrådssekretær, stabssjef, politisk rådgiver for Høyre, PR- og markedsføringsekspert, Peder Tellefsdal. Hjertelig velkommen til oss, Peder. Tusen takk for det. Var det noe du savnet i den beskrivelsen? Ja, det var jo en veldig, det var en lang og god beskrivelse det. Altså, det er en ting som jeg har ønsket skulle stå på den lista, da. Det er rockestjerne. Altså, jeg er gitarrist og har fortsatt en drøm om å på et eller annet tidspunkt slå igjennom. Ja, ikke sant? Men det har ikke skjedd da, så jeg må jo livnære meg med noe av det andre du nevnte, i hvert fall enn så lenge da. Jo, jo, men neste gang men du får besøk, da Peder, da skal du slå igjennom som rockestjerne. Ja. Du, det er mye vi kunne ha snakket med deg om, og for ikke mange uken siden så fortalte du mye av din sterke livshistorie i en plussprat-episode som ble vist her på kanalen, og som også ligger tilgjengelig på tvl.no for de som vil se det. Men nå, Peder, skal vi fokusere på noe som jeg tror kanskje er noe av det du er mest opptatt av akkurat nå for øyeblikket, og det er en nært forestående bokutgivelse. Ja. Og du kan jo selv fortelle hva du har kalt den. Ja, den er på engelsk. Ja. Den heter Rebranding the Church, og så har den også en undertitel som heter Rediscovering the Greatest Story
ever told to connect with modern audiences. Så bare for å for å få oversatt litt også, så handler det jo da om å måter å kommunisere kjernen i evangeliet på som et moderne publikum, til dels postkristen publikum, kan relatere seg til. Det handler jo da ikke om å utvanne kjernen av evangeliet, men snarere det motsatte, egentlig, å gå tilbake til kjernen. Ja, for du kaller det faktisk den beste historien som noensinne er blitt fortalt. Ja, og det var faktisk Henrik Syse, en filosof, også høyremann da, som jeg har truffet i Høyre, som fortalte meg en gang om en sånn gammel Hollywood-film som heter The Greatest Story Ever Told, som handler da om bibelhistorie og sånt. Og det tenkte jeg, ja, det søren meg sant. Tenkte at det er den sterkeste historien som noensinne er fortalt. Og så er jo da det mystiske som jeg har nå prøvd å ta tak i med denne boka, er jo hvorfor en historie som har sånn kraft at den har formet en sivilisasjon, og egentlig vil mange mene er liksom selve det etiske grunnlaget for de liberale demokratiene som vi lever i og som vi ønsker å opprettholde, at den historien nå framstår som irrelevant for så mange. Det synes jeg er dypt fascinerende, og det er noe jeg har lyst til å gjøre noe med. Så nå er det motivasjon og inspirasjon til å skrive i bok, at du opplever at den historien fortjener å få enda mer plass? Ja, fordi, og for å knytte det til det jeg faktisk har drevet meg i 20 år sånn yrkesmessig, da, som er strategisk kommunikasjon, markedsføring, så har jeg da fått lov til i løpet av de 2 tiårene å gjøre veldig mye, kan man si, fase 1 i all den type arbeid er jo å gjøre god research og målgruppeforståelse, ikke sant? For de vi skal kommunisere med og til, hva er det de er virkelig opptatt av, ikke sant? Så jeg har fått lov å gjøre masse interessentundersøkelser, dybdeintervjuer og så videre med etter hvert en ganske stor bredde av befolkningen, fordi det er så mange forskjellige typer kunder. Og det som slår meg etter at jeg har blitt kjent med Jesus, og etter at jeg har blitt kjent med evangeliet, liksom evangeliets kjerne, da, så tenker jeg at det er et helt relevant svar på faktiske behov, faktiske drømmer, bekymringer, lengsler som folk har i dag der ute. Så egentlig så handler det mye om, tror jeg, å bare fjerne det der gapet mellom evangeliet og de faktiske behovene som er der ute i dag. Da tror jeg det kommer til å skje ting. Du sa kjent med Jesus. Når ble du kjent med? Jeg kjente til Jesus siden jeg vokste opp i en bedehussammenheng, men når jeg ble kjent med Jesus i 2015. Og det er to veldig, veldig, veldig forskjellige ting. Ja. Ja. Og etter den tid så har han fått lov å forvandle meg innenfra, og det er jo noe som er reelt. Og jeg kan si forskjellen på det å ha et teoretisk bilde av nåde, og har en eller annen, får sett en eller annen definisjon, eller hørt om det, eller noe sånt, og det å oppleve det, erfare nåde, det er to veldig forskjellige ting. Og jeg unner alle andre å få lov til å få den gaven som nåde er, altså bli akseptert på det dypeste av det dype. Jeg tror det er det vi alle lengter etter, sånn dypest sett, og så får vår søken etter å få den nåden, den får så vanvittig mange utslag, enn når vi søker etter enn alle andre steder enn der kilden faktisk finnes, tror jeg da. Du blir jo nysgjerrig, vet du, når du begynner å snakke. Hvordan søkte du det, eller skjedde det på andre vis? Nei, altså, som jeg forteller om i den plusspratt-episoden som du nevnte, Anette, så levde jeg et veldig, levde ganske hardt, og jeg tok for meg av livets goder. Jeg er en all-in-type, godt og vondt. Og jeg fikk tilgang på mye fet jobb, god lønn, en sosialt framskutt posisjon. Jeg var i god form den gangen. Jeg følte meg litt på høyden, da. Og så ble jeg over tid, ikke sant, at det skjer gradvis, men over mange år så ble jeg forferdelig egosentrisk i min livsførsel. Brukte andre mennesker som midler for å nå mine mål. Begynte å lyge, begynte å ta shortcuts, begynte å ta dekkhistorier overfor kollegaer, venner, naboer, familie. Etter hvert så ble det nesten som å være to forskjellige personer. Jeg kaller det både i boka og pluss på at jeg hadde en party-Peder, da, som var den der som virkelig dro på. Så hadde jeg den der Gjerstad-Peder som hadde en velutviklet samvittighet og sånt. Og det, når de ble tilstrekkelig langt fra hverandre, så jeg meg i speilet og visste ikke hvem jeg
hvem som så tilbake, og da var det helt grusomt. Da hatet jeg meg selv, dypt og inderlig, og foraktet meg selv. Og så var det når jeg ga helt opp, at jeg ringte en kveld, jeg satt på Stortinget og ringte til anonyme alkoholikere, og så fikk jeg lov å komme på et møte der, og det var egentlig da, når jeg hadde gitt helt opp, det var da endringen begynte da. Det var startpunktet. Fordi da hadde stoltheten min og alt det der egoet mitt fått seg så inn på trynet at da sto Jesus der da. Mm. Og så fikk jeg lov å bli tatt mot og bli kjent med han, og så startet det et helt nytt løp med nåde som basis i stedet for egoet mitt, og det er to helt forskjellige måter å leve livet på. Mm. Ja, for at i Arendal i fjor så holdt du en TED-talk som nå har over 1 million seere, som det absolutt er verdt å sjekke ut, hvor du snakker om tilgivelse. Mm. Og det er jo ikke så langt mellom tilgivelse og nåden, for å si det sånn da. Og du har sagt at nåde er det store verdiforslaget kristendommen har. Ja. Du var jo inne på det i sted, men hvordan vil du kort, de som ser på nå og tenker, ja, men nåde er jo bare et sånt kristeligøst begrep som egentlig ikke er så relevant for meg. Hvordan definerer du nåde? Ja, det er jo det som er, det er på en måte vanskelig å finne en sånn der enkel definisjon på nåde som bare fanger, for at nåde er, sant? Det er litt sånn som kjærlighet. Mm. Du kan beskrive kjærlighet på veldig mange måter, men liksom sånn, men altså det handler i hvert fall om noe som er på tross av, og ikke på grunn av. Det er et veldig viktig aspekt med nåde, for at det der å gjøre seg fortjent til, du høster det du sår type tilnærminger som egentlig ligger som en basis både i liksom rent sånn rettferdighetsprinsipper som vi opererer med i samfunnet, eller karma for den saks skyld. Det er noe annet enn det. Og jeg tror at vi kommer til faser i livet, noen av oss oftere enn andre, noen av oss sterkere enn andre, der vi har behov for akkurat det, å bli akseptert og tatt imot på tross av det vi har gjort, det vi gjør, den vi er, og ikke bare på grunn av. Og der er nåden. Og jeg tror ikke det finnes noe annet enn nåden som kan fange deg og ta imot deg når du er på det punktet i livet. Og det er en, på en måte en annen vei da, enn ja, rettferdighet og karma, som er andre måter man kan tenke liksom, hvordan, om rettferdighet og hvordan liksom, mattestykket skal gå opp da. Men dette har jo da blitt så viktig for deg, og at du ønsker å dele det, også når det kommer til hvordan kirkene formidler dette budskapet da. Ja. Og her på kanalen så er vi jo veldig opptatt av at vi ønsker å samle på en måte alle grenene på kirketreet. Ja. Og en fellesnevner er jo at de aller fleste kirker også klør seg jo litt i huet, ikke sant? Hvordan skal vi klare å gjøre dette relevant da, for mennesker i 2024? Mm. Da kan du ta oss med litt inn i denne boken din da. For der har du også kategorisert dagens kirker litt sånn inn i dyr. Ja, og det, nå lurer jeg på kanskje hvilke dyr det er. Det er jo selvfølgelig, altså man må spissformulere litt og sånt for å få fram noen poenger, men jeg kan si at du har jeg snakker om to grøfter da, som jeg mener store deler av kirka, da mener jeg kirkebrett. Mm. Jeg mener liksom pinsebevegelsen, misjonskirka, norske kirke, hele treet, ja, nettopp, sånn som dere dekker her. Og du kan si, satt på spissen, så vil jeg si at en grøft kommunikasjonsmessig da. Husker jeg snakker ikke som teolog, jeg snakker som kommunikasjons-PR-mann. Mm. Det er viktig distinksjon. Mm. Teologi har jeg veldig lite å lære folk om. Jeg tror at det å kameleonkirka, som jeg kaller den ene grøfta da, handler om en kirke som forsøker å tilpasse seg det dagsaktuelle. Og det er ikke noe gærent i seg selv, men hvis det blir et slags sånn der den kommunikasjonsmessige drivkraften og retningen, så blir det fryktelig, utydelig og vanskelig for publikum utenfor å forstå hva som er unikt med kirka, hva kirka tilbyr som ingen andre tilbyr. Og så blir det, så glemmer man det at man glemmer å være tydelig på det behovet som vi alle mennesker har til en omvendelse fra vår egos hang til å sette oss selv først og til å gi beng i andre egentlig. For å si litt spist. Mm. Og behovet for frelse og nåde, eller man underkommuniserer det som er egentlig selve trumfkortet, eller selve liksom vendepunktet i kristendommen. Utelater du det, og ikke liksom
maler det som står på spill der tydelig nok, så blir kirka fryktelig tydelig. Så det, så har du på den andre siden igjen overdrevet, men likevel noe jeg synes gir litt mening, en skilpaddekirke. Der har du kanskje en del mer av frikirkeligheten. Det er en kirke som trekker seg litt mer inn under sitt tykke beskyttende skall, for å beskytte seg litt mot den sekulære, egentlig litt fæle verden der ute, og så blir man enda mer bibeltro, og enda mer, kan du si, mindre i kontakt da, med folk som ser verden fra et annet, en annen synsvinkel. Mm. Og så blir man, noen ganger så kan det ha en sånn islettet sånn form for fariseisme, sånn i stil. Av og til så synes jeg det er nesten virkelig sånn fryktbasert. Og det handler, det er veldig fort at man går over i en kulturkrig-tilnærming. Altså vi må på en måte, vi må forby ting for å få bli et kristent samfunn. Vi må, ikke sant, den type tenkning. Gå, du må ta inn politiske virkemidler plutselig, for at ånden er ikke nok. Sant? Den type kirke. Og så peker jeg da på det, min drømmekirke, som jeg mener er ikke noe nytt, men tilbake til kjernkirka, tilbake til de første kristne, tilbake til apostlene, til Paulus. Og det er det jeg kaller løvekirka. Spiller litt på løven av Juda og sånt, men det spiller også på Aslan, løven i universet til C.S. Lewis, drømmen om Narnia, ikke sant? Aslan er det tyrkiske ordet for løve. Og det handler jo om å ta modig opp kampen mot ondskapen, som finnes både inne i vårt eget hjerte og i verden rundt oss. Det er en type kirke som jeg drømmer om. Du svarer jo egentlig på spørsmålet, ikke sant? Det, om du synes om kirken bruker for mye tid til å kommunisere uviktige ting? Ja, jeg gjorde en undersøkelse, og nå, ja, det, må si, det er en faktisk hendelse. Jeg jobbet i et stort P-byrå for noen år tilbake, jeg gjorde en stor undersøkelse. Vi hadde Den norske kirke som kunde på en sånn rammeavtale. Vi skulle jobbe med kampanjer og så videre, med ekstern kommunikasjon ut til det norske folk. Så da, og så skulle vi gjøre et oppdrag for dem, så bestemte jeg meg for å kunne gi gode råd, så trenger jeg, jeg trenger å vite nå situasjonen. Mm. Så jeg gjorde en undersøkelse av deres, av Den norske kirkes kommunikasjon eksternt, dette er noen år siden, for å få et bilde av hva har de prioritert å kommunisere ut til det norske folk i TV, radio, podcaster, nett, og så videre og så videre. Og da var det sånn at på første plass på den lista, jeg lagde en sånn topp 5-liste da, da var det klima den gangen, og miljø. Og så var det flyktningepolitikk, asyl- og flyktningepolitikk. Så var det, altså var det homofili, likekjønnet ekteskap. Så var det indrekirkelige reformer. Og så var det, på femteplass mener jeg, det var olje- og gassleting i nordområdene. Og så måtte jeg langt ned på lista for å finne noe som hadde noe med evangeliet å gjøre. Ikke sant? Selve kjernebudskapet til det hele den institusjonen. Mm. Og så det var jo veldig interessant da, sett fra mitt såsted, ikke sant? Altså, en hver annen kunde som jeg hadde gjort den nå situasjonsanalysen på, hadde jeg jo bare sagt, åh, her har vi litt å gjøre, ja. Ikke sant? Ja, ja. Men sånn var det altså. Og så var det sånn at det gjorde jeg også i tillegg en analys av nettsiden, altså hovedportalen til Den norske kirke. Igjen, dette er noen år siden, jeg vet ikke hvordan den ser ut akkurat nå. Men situasjonen var da at jeg fant ikke Jesus på nettsiden til Den norske kirke. Det er ikke helt riktig, for jeg scrollet meg nedover, og så fant jeg han i en sånn underkategori, nesten med sånn kuriositet, for de spesielt interesserte der nede. Men da, så husker jeg, jeg lager ofte analogier, men jeg tenkte, sett at du går inn, du er hypp på en bil da, og så går du inn på en nettside til en bilforhandler, og så finner du ingen biler på nettsida. Altså for meg så var det akkurat like absurd da. Og så sier det noe om hvor mye det går an å organisere seg bort fra sitt eget kjernebudskap. Og der synes jeg Den norske kirke i det tilfellet var et veldig interessant case. For at sett utenfra, så var det på det tidspunktet kliss umulig å få tak i hva er det denne organisasjonen egentlig, hva er kjernen i denne organisasjonen, hva er DNA i denne organisasjonen, var kliss umulig å finne i deres markedsføringskanaler. Men hvis du skulle utviklet en ny nettside da, for en eller annen kristen organisasjon eller kirke. Ja. Hvilket bibelvers ville du satt øverst der? Hva tenker du brander på en måte kristen tro best?
Først må jeg si at jeg tror ikke jeg hadde satt et bibelvers på, i headeren. Men Johannes 13, 34 og 35, der Jesus sier at, at vi skal elske hverandre slik som han har elsket oss, at det er på det vi, folk skal kjenne at vi er hans disipler. Det tror jeg på en måte, for meg så er det nesten det mest presise formuleringen av vårt originale brand da. Som jeg mener, det er Løvekirka. Når vi lever og prøver å ha det som rettesnor, da er vi inne på Løvekirka-sporet, sånn som jeg ser det. Og jeg tror vi lever i en verden som skriker etter nåde. Og så er det sånn at vi har en organisasjon, kirka, som er den som forvalter kilden til det. Og det må vi kommunisere, altså. Så denne boken din da, som kommer nå rett før sommeren? Ja, i juni, 19. juni. Juni, ja. Den er nok mange som noterer seg bak øret nå, at kanskje vår kirke bør ta en liten, få litt hjelp igjen. Det ser utrolig spennende ut. Og viktig. Spennende. Ja, virkelig. Ja, altså, hvordan få folk til å bli nysgjerrige på kristentro? Noen skriver bok, andre lager teater. Peder, du blir sittende, men vi skal straks ta imot vår neste gjest, skuespiller Svein Tindberg, som er aktuell med teaterforestillingen Esau og Jakob. Heng på. Skuespiller Svein Tindberg har hatt stor suksess, blant annet med forestillingen Abrahams barn. Den har blitt spilt nærmere 400 ganger, og får over 100 000 tilskuere fra den hadde premiere tilbake i 2011. I fjor gikk han av med pensjon, men det var ikke lenge. Velkommen, Svein Tindberg. Takk for det, tusen takk. Du, nå kom du faktisk rett fra siste øvelse til en helt ny teaterforestilling. Ja. Og denne gangen så handler det altså om Abrahams barnebarn. Ja. Nemlig Esau og Jakob. Og aller først da, for å kjøre liksom idrettsspørsmålet, hva føler du nå? Nei. Ren skjær angst, tror jeg egentlig. Men litt pirret er jeg også. Jeg gleder meg til i kveld, men jeg er også veldig redd. Sånn er det jo. Ja, ja. Dette har vi kanskje noe felles fra fotballbanen også. Vi kjenner det begge to. Kjenner igjen følelsen. Ja. Men vi liker den. Vi liker den nå, ja. Det er sant det. Men er det ikke litt deilig også at premieren nå er i dag? Ja, jo, det er deilig. Jeg gleder meg til å møte folk i kveld, men jeg er også selvfølgelig nervøs. Jeg tuller ikke med det at jeg er angst også, for det. Jeg er redd for teksten, jeg er redd for at noe skal gå galt, og så videre. Jeg er redd for meg. Finner den sanne kontakten med publikum som jeg trenger til denne stille, lille forestillingen. Hvordan så denne her forestillingen dagens lys? Hva kom ideen, og hvem hadde ideen? Ja. Det er rett og slett min idé. Men da jeg var liten gutt, så var jeg ofte på sommerferie hos tante Maria og onkel Torleif, som drev gartneri, eller de bodde på et gartneri i Horten, omtrent der hvor Basteferga legger til i dag. I gangen hjemme hos dem, på veggen der, så hang det et bilde som var Jakob og Himmelstigen. Så og tante Maria og onkel Torleif var egentlig de to eneste menneskene i hele verden jeg kjente som kalte seg kristne. Han var forstander i misjonsmenigheten i Horten, og gjennom dem fikk jeg egentlig historien om Esau og Jakob. Og den historien ble på en måte bare værende i meg. Den har vært der hele tiden. Så ja, jeg er pensjonist. Men jeg følte at det bodde en historie til inne der som jeg måtte få ut. Jeg må bare få fortalt denne historien, for den er så bra. Men du, gi oss da et kort bakteppe. Hva tenker du egentlig historien om Esau og Jakob handler om, slik du ser det? Ja, altså, det er jo en historie som mange av seerne her sikkert kjenner til, men vi husker i hvert fall om Esau som blir født. Det er et tvillingpar. Allerede fra de ligger inne i magen, så er det krig mellom brødrene, og det er en historie om krig mellom brødre, bror mot bror. Og det pussige er jo for meg i hvert fall da, som ikke kjente første Mosebok så godt fra før. Jeg kjenner Abraham gjennom Abrahams barn, men det er klart når du leser forover og bakover i den boka, så starter Bibelen med verdens aller første brødrepar er jo Kain og Abel. Og det ender i brodermord. Så er det Abraham, han får to sønner, Isak og Ishmael, krig hele veien. Abrahams barnebarn, Esau og Jakob,
full krig hele veien. Og det fortsetter med Jakob og hans sønn Josef som blir kastet i brønnen av brødrene sine, ikke sant? Mm. Det handler om krig mellom brødre hele veien. Mm. Og du skal være ganske du skal ha ganske lite fantasi for ikke å assosiere det over til den verden vi ser i dag, ikke sant? Bror mot bror. Akkurat det jeg tenkte å spørre deg om, ikke sant? Det er jo det er veldig nært, ja. Det er så nært. Det er skremmende nært. Vet du, altså Rebekka, moren til Esau og Jakob, hun, når hun er gravid, hun venter i 20 år. I 20 år lengter hun etter å bli gravid. Og så blir hun endelig gravid og kjenner at barna slåss med hverandre inni henne. Så gikk hun for å be om råd hos Gud. Og Gud sier da, to folkeslag er i ditt mors liv. To folkeslag. To folk skal skilles før de blir født. Det er jo, ja. Ja, så en ting er jo denne krigen, men det handler jo også da i det lange løpet om tilgivelse. Og det er jo interessant også, Peder fortalte her i stad om sin spennende livshistorie, og hvor opptatt du er av nettopp tilgivelse. Hvilket forhold har du til denne bibelteksten? Ganske sånn... Altså, jeg har jo hørt historien, men jeg har ikke dybdekunnskap til den. Men det var jo en veldig triggende liksom, presentasjon av historien som du ga akkurat nå, så det har vært veldig gøy å se den forestillingen. Forhåpentligvis kommer den til å gå en god stund. Men det er jo... Altså disse historiene fra Bibelen da, som er så liksom så tett på det vi kan se liksom skjer rundt oss i dag også. Det er jo ganske spesielt, og det er jo det noe av det mest spesielle med Bibelen da, som er at du det kan både virke veldig fremmed, men også veldig nært på en og samme tid. Sånn som deg som formidler den der klarer å merge det gamle og det som skjer nå. På den måten du gjør, det synes jeg er ganske fascinerende. Mm. Jeg må bare få lov til å drive litt reklame, for at vi har jo vært så heldige og vært sammen med Svein før, og når han ble intervjuet i en kulturkveld, og plutselig reiste seg opp og begynte å snakke om bibelhistorien, så fenger det på en helt, helt spesiell måte, og historien vokter til liv. Mm. Så i hvert fall for dem som ikke har sett Svein i aksjon og med det han formidler, så er det en opplevelse, og det blir altså historier som du har hørt før og blir for nytt liv på en helt annen måte. Nei, altså jeg har fått gleden av å se forestilling med deg en gang, det er en del år tilbake nå, men det var da Markus Evangeliet, du framførte ord for ord helt ordrett. Og jeg kan i hvert fall ikke, altså det å få... brukt bare et sånt måte å fortelle den teksten på, altså et tonefall og en måte å fortelle det på som var så levende og så lite kristent da, i formen. Altså det hender jo at det er en måte å gjenfortelle bibelteksten på i en del kirkesammenhenger som jeg har vært i, som er du ville aldri fortalt en historie med det tonefallet hvis ikke det var en bibelhistorie. Så det er så gøy når noen bruker fortellekunsten til å få fram, for at historiene i seg selv er jo så kraftfulle og så interessante, og så nært til vår egen livserfaring også, på mange måter, når de blir fortalt riktig altså. Så jeg synes det er, vi snakket om kommunikasjon av kjernebudskap i evangeliet sånn til stad, men en helt annen innfallsvinkel, men også den måten å kommunisere de historiene på, som Svein Tindberg representerer, er også veldig... Ja, da må jeg bare få lov til å si det, at jeg blir jo ofte sammenlignet med at jeg leser tekstene, eller fremfører tekstene bedre enn prester. Ja, det skulle nå bare mangle. Altså, prestene har en lang utdannelse som jeg ikke har, men jeg har en utdannelse i, og så er det en vesens forskjell til. Kirken er så fornøyd med seg selv, eller så alle som er i kirken går jo bort til presten etter gudstjenesten, uansett hvor dårlig det har vært, og sier takk for i dag, pastor, det var en nydelig preken, jeg har noe kirken ikke har, han heter Kjetil Bang Hansen, det er min instruktør, han er aldri fornøyd, han er
alltid på de små detaljene, alltid på å dra i det ordet, hvile der, og så videre. Kanskje han skulle tatt noe oppdrag i norske kirker? Ja, det tror jeg nok han skulle gjort, men det jo noe med kirka også, hvis du først begynner å jeg hadde det jo sånn en periode selv, at jeg var med og holdt litt tekstlesekurs, og så videre, sånn. Men kirka jo sånn, og ære være den for det, men gir jo dem lillefingeren som tar dem jo hele deg med en gang, altså, så jeg måtte på et tidspunkt avgjøre med meg selv, jeg skuespiller, eller jeg blitt lærer nå? Og det Esau og Jakob jeg vil spille, ikke være lærer, og det tror jeg gjelder for Kjetil Bang Hansen også. Hvordan har dere valgt å fortelle denne her historien, hvis det går... Ja. Ja, altså, dette en veldig... Kjetil sa for noen dager siden, dette jo egentlig ikke en forestilling, det jo mer betroelser. Og det synes jeg egentlig fint. Det veldig stille, liten, nydelig, liten dekorasjon. Helt stille. Og det en fortelling som fletter mitt liv sammen med, altså min personlige opplevelse av Tante Maria og Onkel Torleif den gangen, av plakaten på veggen, av mitt liv, min egen jalousi, min families svakheter, sammen med Abrahamsfamilien, som uten å sammenligne, det ikke det jeg mener, men gjenklangen i meg selv, altså Abrahamsfamilien. Hvis du tar bare den familien, så det jo egentlig en historie om verdens mest berømte dysfunksjonelle familie. Mm. Det jo egentlig det der. Ja, helt klart. Kardashians. Ja. Kardashians. Men det jo ikke for ikke noe at denne boka tar fra side 1 opp de store tingene her i livet, altså. Mm. De store tingene som hat, som brodermord, men også om, som du snakker om, tilgivelse på en måte. Veien, den vanskelige veien mot fred og tilgivelse. Mm. Og det jo også en assosiasjon vi har i dag når vi ser en normal dagsrevy, ikke sant? Mm. Mm. Jeg kunne tenkt meg å sette inn forestillingen, men jeg bor jo i Trondheim. Ja. Hvordan blir det med andre deler av landet? Men hvis ikke du kan komme hit, så får jeg komme til deg. Nei, jo, det er godt å høre. Nei, jeg vet ikke riktig ennå. Det jeg vet at vi skal spille 9 forestillinger her i Oslo. Det det vi skal spille. Mm. Etter det så blir det til høsten, så skal jeg være på Rogaland Teater, og der skal jeg være lenge, fram mot jul, altså 2 måneder, 40 forestillinger på Rogaland Teater. Så våren 2025, vi langt fram i tiden, da kommer vi til å reise på turné. Mm. Og da det, for å si det sånn, da det folk som har lyst til å se den, får ta kontakt med sitt eget kulturhus og si vi vil ha den forestillingen. For hvordan den turnéen blir, det vet jeg ikke enda. Men det opp til meg, så blir det en stor turné i hele landet. Og kona di fra Ranheim. Kona mi fra Ranheim. Så hun... Trøndelag ligger godt an. Det ligger vårt hjerte nært. Men dette altså da i samarbeid med Bibelselskapet? Bibelselskapet nå produsent. Det også ganske morsomt. Jeg har ikke lenger et teater, fordi jeg jo pensjonist. Så det ble storsalen der å gå en helt annen vei. Jeg har jo heller ikke det norske teater til å produsere det. Så gjorde jeg en podcast eller to sammen med Bibelselskapet i forbindelse med den nye utgivelsen av Bibelen, da, som kom nå nettopp, som nydelig for øvrig. Men da gjorde vi noen podcaster sammen, og så sa jeg, det jo fint at dere går nye veier, men hva med å være produsent for en ny forestilling med Svein Tindberg da? Så de på meg, smilte, og så sa de, ja. Og det jo også gøy. Jeg går nye veier, men det gjør Bibelselskapet også. Ja, absolutt. Men du, Svein, du har jo tidligere satt opp da, som vi var innom, på Markus evangeliet og apostlenes gjerninger, Abrahams barn, og nå altså da hele slektshistorien egentlig til Abraham. Hva har de tekstene gjort med deg? Har de endret deg og din tro på noen måte? Ja, det har det jo helt klart. Jeg er ikke vokst opp i et spesielt religiøst hjem, et kristent hjem. Det var litt aftenbønn på senga og kanskje en annen julegudstjeneste, men ikke noe forhold, hverken for eller mot tro. Når jeg begynte på Markus evangeliet den gangen, så var det absolutt, sammen med Kjetil Bang Hansen da også, fra begge to, respekt og nysgjerrighet, men vi gjorde ikke det for å forkynne, eller fordi at vi var troende mennesker. Vi gjorde det fordi det var en god tekst, og en slags urtekst for menneskeheten. Så, men det noe rart, Markus som forfatter, han påstår jo at historien hans er sann. Han påstår til og med at helten i historien ikke er Superman, men sønnen til Gud.
Og så spør liksom Markus, mens jeg jobber med dette her, tror du på det der? Og da sier jeg, tid nå still med deg, Markus. Jeg behandler jo dette med respekt og nysgjerrighet og ærbødighet. Ja, men tror du på det? Nei. Og på et eller annet tidspunkt så svarte jeg vel bare, ja, det gjør jeg egentlig. Det var ikke noe sånn stort, hvitt lys og en svær religiøs opplevelse. Det har bare vært en slags bevegelse i det, og det er en bevegelse jeg synes jeg er i ennå. Det betyr ikke at jeg har meldt meg ut i et teater og blitt medlem av en annen klubb, men inni meg er det noe annet. Du, vi har noen faste spørsmål. Vi har det. Ja. Er det jeg som begynner, ikke det? Jo. Er det quiz nå? Ja. Det kunne jo ha vært, men bibelquiz, ja. Nei, vi skal ikke by på det. Men det er noen faste spørsmål. Okay. Og det første er, hvem har vært den viktigste personen i ditt liv? Ja, hvis du inkluderer familie, så er det kone og barn. Hvis jeg går utenom det, så er det klart at Kjetil Bang Hansen, som jeg har nevnt her, har vært den som har... Han var rektor på teaterskolen, og jeg gikk der. Mye av mitt teatersyn er preget av han. Og vi har jo gått hånd i hånd gjennom ganske mange forestillinger som du nevner. Da. Mm. Så det vil jeg vel si at det er Kjetil som har preget meg mest. Ja. Du, hva eller hvem er Gud for deg? Ja. Altså, på nynorsk heter det, den hellige ånd heter den heilage ande. Altså, ande er pust. Guds pust for meg er det, ja, det omgir meg hele tiden. Hvis jeg skal prøve å definere Gud, så er jeg så fort over på klisjene. Det er en slags kraft, det er kjærlighet og sånn. Men jeg klarer ikke å forholde meg til... Fantasien min er sånn laget da. Jeg klarer ikke å forholde meg til et slags kraftsentrum et eller annet sted der ute. Så jeg har en tendens til å gå til barndommen av Gud. Altså, jeg vet at det ikke er en gammel mann. Jeg tror ikke at Gud er en gang mann, kvinne. Det har ikke noe med kjønn å gjøre. Jeg tror ikke det er en gammel mann som sitter på en trone med en stor bok. Men på en eller annen måte, så hvis jeg skal rette for eksempel en bønn et eller annet sted, så blir det jo til et sted, ikke til en slags kraft. Og da ender jeg kanskje opp med den store skjegget og trona allikevel. Jon Fosse sa vel, da han fikk samme spørsmål, det som ikke kan sies. Ja. Ja. Jeg hadde ikke noe ord på det. Ja, nei, jeg tror Jon Fosses svar der er, ja, det er fantastisk. Han har helt rett. Hvordan vil du bli husket i minneordet om deg? Ah. Nei, jeg vil helst at barna og barnebarna husker meg. Liksom. Det er ikke så farlig med sånn... Teater, det er her og nå. Det er ikke som film eller som du bevarer, tv-serier som du bevarer, og så kommer det igjen i reprise. Teater er øyeblikkets kunst, det er her og nå. Var du ikke der, så var du ikke der. Det kommer ikke tilbake igjen. Ja. Og sånn er det også med skuespillere. Det du er ute av døra på Norske Teater, ja, så er det noen som sitter i kantina og sier, jeg husker den tiden Svein Tindberg var der. Men det varer så kort. Det varer så kort. Og på en måte så liker jeg det. Vi er her bare sånn lite glimt. Ja, det er, ja. Ja. Du, nå skal du få et litt lettere spørsmål sånn sett. Hvilken bok anbefaler du? Kanskje ikke var så mye lettere, men... Nei, altså, det er klart at vi slipper jo ikke unna her når jeg sitter med Esau og Jakob, og så kan jeg jo ikke si noe annet enn Bibelen der. Men det er jo heller ikke en bok, da. Det er utrolig mange bøker skrevet av mange forskjellige forfattere til mange forskjellige tider, men allikevel så får vi den nå i en bok, og da anbefaler jeg den. Hva tenker du er kirkens viktigste oppgave i dag? Ja, det er vel egentlig ditt felt. Det er jo å kommunisere disse tingene. Vi er i ferd med å miste så mange gode historier. Det bor ikke en centimeter med misjonær i meg. Det betyr ikke noe for meg hva andre folk folks forhold til å tro på historien eller ikke. Men jeg ser det som en del av min jobb å fortelle historiene. For jeg mener folk må kjenne historiene. Hvis du ikke kjenner de store, tunge historiene fra menneskeheten, som går igjen i mange kulturer, ikke bare i vår, de går igjen i mange kulturer. Hvis du ikke kjenner dem, så mister du nøkler til
til poesi, til maleri, til de store komponistene. Du går glipp av så mye. Så det er viktig at både du og jeg, og andre, dere, kirken, klarer på en måte bringe historiene nytt inn. Men da må vi også tørre å fortelle på en annen måte. Hvis vi er enige om at det er mye færre i dag som kjenner historiene enn for en del år siden, men vi fortsetter å fortelle dem, det er færre og færre som kjenner dem, ja, da går det jo ikke an å fortsette å fortelle dem på samme måte. Kona mi, som du nevnte, fra Ranheim, hun er familieterapeut. Hvis hun sitter med et par foran seg, hvor for eksempel hun da sier, ja, men jeg har sagt det til han hver dag i 20 år, så må jo kona mi si, da må du fortelle det på en annen måte, for den du forteller det på nå, den virker ikke. Og det gjelder jo oss også. Vi kan ikke bare fortsette på samme måte. Vi må lete etter nye måter å presentere verdens beste fortellinger. Og det Peder kommer tilbake til dette til sommeren, for han kommer ut med en bok om akkurat det tema. Så det sikkert noen som vil anbefale den i neste program. Men du, Svein, hva fyller du annerledesdagen søndag med? Nå skal vi straks gå over i den delen av programmet. I mitt yrke så er ikke nødvendigvis søndag en annerledesdag, men har jeg en vanlig, normal fridag, så fyller jeg den helst med joggebukse, fjernkontroll, men med stor middag med barn og barnebarn. Da har vi 11 rundt bordet, og det er det beste jeg vet. Og koselig. Du, tida flyr. Ja. Godt lag, si. Tusen takk til dere begge for at dere kom, og lykke til med forestillingen, Svein. Takk for det. Takk for at du ikke pensjonerer deg riktig ennå, men at vi fortsatt kan få glede av din unike formidlingsevne. Takk for og det. Til dere der hjemme, gå inn på Ticket.co for kjøp av billetter, for der kan dere bli oppdatert på hvor Svein spiller. Du, Peder, da har jeg egentlig lyst til å gi ordet til deg, for at vi må ha en liten reklamepause nå. Så hvis kamera bare kan zoome inn på deg, og så kan du rett og slett være den nå som kommuniserer til seerne at de må holde seg på kanalen. Ikke sant? Hva ville du si til de da? Nei, altså, nå har vi stått nå i to runder og snakket om verdens beste historie. Jeg har snakket om det, Svein Tindberg har snakket om det, og nå, rett etter denne pausen, så skal du få et utdrag fra nettopp den historien. Det er en historie som, det er ikke småtteri, den har formet en sivilisasjon, en vestlig sivilisasjon. Det er da en historie som er skildret i verdens mest solgte bok, og hovedkarakteren i historien er verdens mest berømte person. Og så er det sånn at vi skal få høre et utdrag av den etterpå, så skal vi høre noen tanker om hva det betyr for oss i dag, formidlet av en prest. Så jeg tror det er verdt å få med seg etter den reklamepausen her. Velkommen tilbake til God helg. Vi har hatt besøk av Peder Tellefsdal og Svein Tindberg, og skal fortsette å holde oss til temaet vi snakket med dem om, nemlig om hvordan vi kan gjøre de bibelske tekstene og budskapet relevant for mennesker i vår tid. Og med oss i dag så har vi prost i Nordre Follo prosti, Espen Andreas Hasle. Velkommen. Takk for det. Men først, vi må høre hvilken tekst som er valgt ut, og som kirkene rundt om tar utgangspunkt i. Og morgendagens tekst, det er altså Johannes 10, 1-10, og vi har med oss skuespiller Herman Johannes Rismyr, som leser for oss. Det står skrevet i evangeliet til Johannes. Sannelig, sannelig, jeg sier dere. Den som ikke går inn til saueflokken gjennom porten, men klatrer over et annet sted, han er en tyv og en røver. Men den som kommer inn gjennom porten, er gjeter for sauene. Portvokteren åpner for ham, og sauene hører stemmen hans. Han kaller sine egne sauer ved navn, og fører dem ut. Og når han har fått ut alle sine, går han foran dem. Og sauene følger ham, for de kjenner stemmen hans. Men en fremmed følger de ikke. De flykter fra ham, fordi de ikke kjenner den fremmede stemme. Denne lignelsen fortalte Jesus, men de skjønte ikke hva han mente. Da sa Jesus, «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, jeg er porten inn til sauene.
Alle de som har kommet før meg tyver og røvere, men sauene har ikke hørt på dem. Jeg porten. Den som går inn gjennom meg skal bli frelst og fritt gå inn og ut og finne beite. Tyven kommer bare for å stjele, drepe og ødelegge. Jeg kommet for at dere skal liv og overflod. Slik lyder det hellige evangelium. Ja, teksten vi hørte nå nok kjent for svært mange. Dette jo kjente bibelvers. Men selv om vi har hørt det mange ganger, Espen, så kan det jo likevel være vanskelig å forstå dybden av alle metaforene som brukes her. Kan ikke du sette oss inn i tid og sted? Hvor var Jesus da han sa dette? Hvilken sammenheng var han? Ja, det skal jeg veldig gjerne gjøre, og det er egentlig gøy at du sier det om at vi ikke forstår metaforene, for jeg tror faktisk mange ikke forstår helt en gang de helt åpenbare bildene i den teksten. Blant annet dette med, fordi det var faktisk veldig stor forskjell på hvordan de drev med sauer der, og hvordan vi gjør det i Norge i dag. Så det skal vi komme tilbake til. Men før det skal vi si litt om konteksten, for dette jo egentlig en avslutning på en diskusjon, eller en krangel, vil man kanskje kalle det, Jesus har med fariseerne, jødenes ledere. Så det liksom en avslutning av det, hvor han setter ned foten og sier sånn er det. Ja. Og med noen tydelige ord om hvem han selv er da. Ja. Og så jeg er fra Oslo, så jeg kan ikke så innmari mye om landbruk, men jeg var oppe i Trøndelag hvor Rune kom fra en gang på Oppdal. Da fikk jeg låne en fire dager gammelt lam når jeg faktisk skulle preke over den teksten her. Hvor vi fikk gi det navn da, fordi vi skulle kjenne alle lammene ved navn. Ja. Så den ble kalt Brekeren i gudstjeneste i Fagerhaug kirke, tror jeg den het, ja, i Oppdal. Så jeg har liksom sett et lam, i hvert fall. Det er en god start. Men poenget er at de norske sauebønder, de jobber jo sånn at sauene liksom går ut på beite, og så er de ute hele sommeren. For rett meg hvis jeg tar feil, Rune, men jeg tror det stemmer. Ja. Men høres riktig. Er ikke du fra Trøndelag? Ja, nei. Men her nede så var konseptet sånn at det var en innhegning, hvor sauene da kom inn for kvelden sammen med gjeteren, og så la gjerne gjeteren seg og sov da i døra i innhegninga, og passet på sånn sett beskyttet sauene. Og så gikk de ut igjen dagen etter for å finne beite. Og det er, liksom, hvis man har det bildet i huet, så gir teksten plutselig mye mer mening. For da er Jesus, han sier, ja, jeg er porten, jeg er den som ligger i døra og beskytter sauene. Og jeg fører dem ut og inn for å både få mat og for beskyttelse. Så det er jo veldig, ja, det er en tekst som gir mye mening når man bare har det liksom, forstår beitekultur på 30-tallet. Og så er det jo mer å si om det teologisk, selvfølgelig. Blant annet så er dette her en av det vi kaller «Jeg er» passasjene i Johannesevangeliet, som er en veldig viktig sånn tråd gjennom Johannesevangeliet. For det kommer ikke så godt fram på norsk, men det er jo kanskje det viktigste å starte med. Jesus sier i den teksten her at han er Gud. Og det er jo, det forandrer alt. Det å gå gjennom porten da, det må. Ja, for her er det jo sånn det, og det har jeg lyst til å begynne med, at det er jo egentlig en kobling til påska. For det er klart, vi har akkurat feiret påske, hvor og det er liksom lett å rote seg ned i detaljer, men glemme det store bildet. Men det store bildet her er jo at denne mannen som snakker her, Jesus fra Nazaret, døde og sto opp igjen for å gi verden liv. Og det er, og da er det en hendelse i påsken som gir veldig mening i lyset av den teksten her. Det er når det står i en av evangeliet, når Jesus dør, så revner forhenget i tempelet. Sant? Og det var det som beskyttet det aller helligste, der Gud var, til der mennesker var. Og da forstår vi plutselig hva det betyr at han er porten. Jo, han gir mennesker tilgang til Gud. Porten mellom Gud og mennesker er åpna. Han er faktisk den som gir menneskene kontakt med Gud. Og det, jeg tenker det er kanskje hovedinnholdet i porten, sånn sett. Ja, en kobling til påsken og det Jesus gjorde gjennom sin døde oppstandelse. Men så snakker jo Jesus her om disse tyvene som kommer om natten. Ja.
Hvem er de? Sikter han til noen spesielle? I sammenhengen her så er det nok en mulighet for at han sikter til de han akkurat hadde kranglet med. Men jeg tror det er grunn til å tolke det som en litt sånn større bilde, at det handler om alt som vil føre mennesker bort fra Jesus. Og andre steder så snakker han jo også om på en måte at det er en ond makt i verden som ønsker å føre mennesker bort fra Gud og han. Og hvordan skal vi identifisere den tyven da? Hvordan vi skal gjøre det? Hva kan det være? Det er jo det interessante her, da, ikke sant? For sånn i vår tid, det kan jo være så mangt det. Mobiltelefoner, penger, biler, ja, hva vet jeg? Status, karriere. Jeg aner ikke, det kan være veldig mye. Jeg tror det kan være forskjellig for hvert enkelt menneske. Det er jo, spørsmålet blir jo alltid på en måte, fører dette meg nærmere Gud, eller fører meg et annet sted? Og det er en reell kamp som jeg tenker, men det jeg synes det fine her er jo at er den identifikasjon, altså at sauene kjenner hyrdens stemme, ikke sant, som står der, sånn at det å høre til Jesus er også å kunne kjenne igjen når det er han som snakker. Og det synes jeg er et veldig fint bilde. At alle som er krøpet ut av dåpen er både pave og biskop og prest. Og det ansvaret hver enkelt har for å ikke ta for god fisk, da. Det noen sier, men å nettopp prøve det på Bibelen og sjekke, ja, stemmer det her? Det er et sted å begynne, ikke sant? Sier, er dette her? Og så vil jeg også si, er det godt? Er dette sunt? Er det sant? Ja. Så en myndiggjøring av vanlige folk, og ikke ta, bare fordi noen har fått en posisjon, og ta det for godt, det tror jeg er et sted å starte. Men så er det selvfølgelig mye mer å si om det, for det er ja, det er mange som det finnes absolutt folk som misbruker tilliten de har fått også i Guds rike. Og det er et stort og alvorlig tema, som jeg tror kanskje ikke vi klarer å behandle det fint der nå, men start med å reise rett til ryggen og være et myndig gudsfolk. Det er en god start. Ja. Du, hva er det du fokuserer på når du skal forberede da morgendagens tale, ja, og bruke denne bibelteksten? Du, jeg har egentlig koblet meg mest på dette hyrdebegrepet som jeg snakket om, og Jesus som porten, og er egentlig opptatt sånn sett av, ja, det sentrale dette sier om Jesus, ja, at han vil gi oss liv og beskyttelse, og at det er kanskje det hovedinnholdet i teksten. Ja. Og derigjennom gjør det relevant for mennesker som lever i 2024. Ja, for det er jo spørsmålet, hva betyr det nå? Jeg tenker at det betyr, det har en eksistensiell dimensjon, at Jesus gir oss evig liv. Det er, altså, alle mennesker møter døden en eller annen gang i løpet av livet, gjennom familie, gjennom venner. Og det å kunne tro på en som har vunnet over døden, og som har gode ting for oss etter tiden, det tenker jeg er relevant for alle også i dag. Og så er det jo dette med at han vil beskytte sauene når de kommer inn i innhegningen. Og det, ja, akkurat hva det betyr, men det er i hvert fall noe med, det er ikke helt ferdig med, men det, å finne ut at Jesus vil ta vare på oss, da. Ja, det tenker jeg er en god ting. Men kreves det noe, altså hvis vi ser på oss selv som sauer, da? Ja. Sauer er jo litt sånn virret, og ja, vi går gjerne i flokk, og vi bare breker med. Men hva kreves det av oss, egentlig? Altså, en ting er at vi bare følger hyrden, men er det noe som vi bør tenke litt ekstra på? Ja, det er jo det der å kjenne hyrdens stemme, da. Og jeg tror det er en karakter ved hyrden, men også kanskje noe med, ja, som jeg sier, hvis en del av det er for eksempel å vite om dette er noe som er basert på bibelsk, det som står i Bibelen, så vil jeg jo håpe å si sauene har mer verdt å jobbe med hvis de har lest i Bibelen, for eksempel. Ja, så det er jo noe med å kanskje også selv søke de kildene som lærer oss hva hyrden sier. Ja, ja, ikke sant? Da tror jeg vi sier takk for gode perspektiver og et nytt blikk på teksten.
Vi skal sette over til Maria, vår egen musikant, og i kveld er vi så heldige at vi skal få høre en kjent salme som hun synger til tona av en melodi hun selv har komponert. Så vær så god, Maria. Hei, god kveld. Endelig begynner det å bli vår. Velkommen til min rotete hems. I dag skal jeg synge og spille for dere rett og slett salme 23 i Bibelen, som heter Herren er min hyrde. Og bibelteksten for denne helga er jo også om at Jesus er hyrde, så tenkte jeg at det passet litt bra. Så her kommer den. Til deg, Maria, for nydelig sang. Da må vi takke for oss etter en alldeles strålende lørdagskveld, og ikke minst også sende Espen av gårde, så han får gjort de siste forberedelsene til morgendagens tale. Men samtidig så håper vi på at folket skrur på skjermen i morgen til samme tid, for da er Anette og jeg tilbake med direkte sending fra hovedkontoret, med blant annet Ivar Skipervold, Arnold Børu og Kjell Fjallsted fra 70-tallsgruppa Frisk Luft. Maria Brabrandt er på plass i studio og synger og spiller for oss, og vi skal ha lagets kjente konsept Grill en kristen på direkten. Mm. Og hvis du er blant dem som ser på det programmet her i reprise, og du lurer på når den direkte sendingen kan skjes, så er det bare å følge med på sendeskjema på tvl.no. Der ser du når du kan se på vår spesialepisode av Hovedkontoret. Ja, og generelt sett så er jo vi tilhengere av at folk skal få seg litt frisk luft innimellom, så ikke øynene blir helt firkanta. Men denne helgen er det nesten verdt det, for her på kanalen blir det så mye bra å se på de neste dagene. Ha en fortsatt god lørdagskveld, så ses vi snart igjen. Ha det bra! Ha det.